Það er klokka 10:05 og klæði til að dráta gardumann. Klokka 7:30 Fly gikk for halvannen time siden Det visste ikke vi Så det var jo fantastisk Nå vi tilbake til Nå jeg tilbake til Oslo sentrum For å skylde deg frem til 6:30 I kveld Kjøre Siden flyet vårt gikk litt tidligere enn vi først antok Så tok vi til leiligheten til søsteren min I Oslo Så nå kjører vi leker oss litt rundt med elektrisk scooter her. Veldig gøy, det må jeg virkelig si. Vi setter oss. Ja. Ja. Hvor vi igjen? Power. Jeg Power I Oslo. Det går å se. Her. Den skal jeg ha. Og det. Hva ble det? Sveppers, det GoPro. En liten GoPro. Og så... En liten sanddisk. Bra lys nå, Jesper. Er det bra lys? Ja, det greit. Jeg inndørs, så det helt elendig lys her. La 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 la. Det bra lys. 8 minutter. Nå vi I Kroatia. Endelig, etter 4 år og et døgn, vi fremme. Fremme I leiligheten, og vi har spist opp all maten vi har. Det vil si banan. Så jeg frem til å starte ferien I morgen. Det blir der. Natta. Det klokka 8. Ut på løptur, det mega varmt ut. Klokka 10:00.
Klar för en digg dag. Nydelig omgivelse, må jeg bare si. Hva sa du? Må vi dra hjem? Det er varmt. Blir det bra der? Det er varmt. Det er kunstbutikk, ja. Etter litt intervaller på morgenen, så har jeg slappet hele første delen av dagen. Jeg var så sjukt sliten, så jeg skulle lugge på sofaen og sette på Netflix. Deilig start, må jeg virkelig si. Nå skal jeg ut og kjøpe meg noen cola, noen sitron og greier. Det blir kuselig. Men se på den utsikten. Hallo. Det er tyren jeg husker. Ja, men dette her ikke karbonvare. Skal vi se? Skal vi tenke oss nå? Var det kaldt? Nei, det er ikke det. Mega varmt. Kjøre på. Kom igjen. Her er han der hvil. Jeg er livredd nå, jeg. Ok.
Sì, devo chiudere il mio scelto.